Det er veldig viktig at alle får være med og spille fotball, fordi det er veldig sosialt. Og i hvert fall hvis du har lyst til å være med og spille fotball, så synes jeg det er veldig viktig at du får være med. Fordi... Bli inkludert. Mm. Herlig, Mari! Det er viktig å inkludere, fordi da får man samle barn og ungdom fra hele Kalbakken til å både drive med idrett og bli kjent og sosialiseres, og ikke minst være i aktivitet. Dana Cup var egentlig det største høydepunktet med sommerferien i år, synes jeg, og det har jeg hørt veldig mange andre si også. Det sånne arrangementer gjør for laget er jo at det styrker jo samholdet. Styrker ikke minst bekjentskapen på tvers av etnisitet eller bakgrunn eller hvor man enn bor på Kalbakken. Fra ressurssterk familie eller ressurssvak familie så er det ikke det som betyr noe, det er rett og slett den menneskeligheten. Jeg har lyst til å bli en fotballspiller. Jeg er stolthet for familien min, og jeg føler Grei kan gi meg den støtten til å bli noe.